Studerer du nå, eller har du studert på høyskole eller universitet? Det er en del av dere som sier at dere studerer norsk, og når du går på norskkurs, så bruker vi ikke da verbet studere. Det skal jeg fortelle litt om i denne videoen. Her er det egentlig ganske mange verb som handler om det å lære noe. Og jeg skal fortelle om alle verbene. Å studere, å lære seg, å lære, å undervise, å ta kurs, å gå på skole, å få opplæring, å tilegne seg kunnskap. Alle disse verbene her handler om å lære, men vi bruker verbene litt forskjellig i forhold til hva det er du lærer eller hva det er du studerer. Okay? Så den første, å studere, da går vi ned i dybden. Det er ikke bare sånn lett læring, det er når du sitter og virkelig studerer noe. Så når du går på norskkurs, så passer det ikke å si at jeg studerer norsk. Og hvis du sier jeg studerer norsk, da tenker jeg at du går på universitetet og sitter og for eksempel tar 60 studiepoeng i norsk da, ikke sant? Og norskkurs er ikke det. Norskkurs handler om å lære et språk, men det er ikke å studere. Studere, det er da kanskje senere hvis du tar noe fag på universitetet som er norsk, ikke sant? Så ikke si jeg studerer på norskkurs, for eksempel. Det er feil. Her for eksempel, jeg studerer medisin på universitetet. Det betyr da at du skal bli doktor, mest sannsynlig. Og så sitter du da og leser og studerer, ikke sant? Du går virkelig inn i faget. Hun studerer sosialantropologi. Da studerer hun jo. Det handler jo egentlig om mennesker, ikke sant? Hun studerer. Det er ikke bare å lese en bok, det er mange år, og det går virkelig ned i dybden, ikke på toppen, på overflaten. Okay? Så jeg for eksempel, jeg har studert norsk fordi jeg er norsklærer. Så selv om jeg er norsk, så har jeg studert norsk, ikke sant? Som fag. Så da bruker vi studere. Ok, og så er det da å lære seg noe. Det er noe vi gjør selvstendig, selvstudium, alene. Jeg lærer meg norsk selv. Kanskje du bruker, jeg vet ikke hva, Duolingo eller Memrise eller noe sånt. Jeg kan jo også si jeg lærer meg norsk selv om jeg går på norskkurs. Men da betyr det at jeg også studerer mye selv. Ok? Jeg kan også si, du lærer meg om Norge. Så er det du som lærer meg om Norge, eller altså, egentlig er det jeg som lærer deg om Norge. Ja. De lærer seg hvordan man går på ski. Så vi kan si det, lærer seg hvordan. Jeg lærer meg hvordan jeg skal snakke sakte, slik at dere forstår meg. Så man kan lære seg hvordan man gjør noe. Eller man kan lære seg om et tema, eller andre kan lære deg om et tema. Og jeg selv kan lære meg noe også. Jeg kan for eksempel lære meg å stå på snowboard. Da betyr det at jeg alene prøver å stå på snowboard. Ok? Å lære, bare det å lære. Noen sier jeg lærer norsk. Ja, du kan si jeg lærer norsk. Ofte sier vi da jeg lærer norsk på norskkurs. Det betyr å få kunnskap eller ferdighet. Kunnskap er informasjon, ferdighet er noe vi gjør, som vi kan gjøre med kroppen eller ja, ikke sant? Sønnen min lærte å sykle i sommer. Det er en, ikke kunnskap, det er ferdighet. Noe praktisk, ikke sant? Sønnen min lærte å sykle i sommer. Lærte, for det er ferdig. Nå kan han sykle. Vi lærer så lenge vi lever. Ja, hver dag lærer vi noe, ikke sant? Og hele livet lærer vi, til vi dør. Så det er veldig fint å tenke på. Vi blir aldri ferdig med å lære. Mm. Og jeg lærer også mye av dere.
når dere spør meg om ting og sånn, så lærer jeg også. Å undervise, det er fra lærer til student, eller fra professor til studenter, eller ja, ikke sant? Jeg underviser dere i norsk grammatikk, det gjør jeg. Jeg underviser. Og det er da det verbet vi bruker. Jeg kan også si med refleksivt, jeg lærer dere om norsk grammatikk. Mattelæreren, altså matematikklæreren, da sier vi mattelæreren. Mattelæreren underviser i matematikk. Det er det en mattelærer gjør. Og en norsklærer underviser i norsk. Så kan vi si å ta kurs, å ta fag eller å ta en utdanning. Jeg tar norsk på høyskolen. Det er det samme som å studere. Jeg kan også si jeg tar norskkurs. Da går jeg på norskkurs. Jeg tar norskkurs. Vi skal ta kurs i italiensk. Kanskje. Hvis du vil. Mange tar bachelor, men ikke alle tar master. For eksempel, har du tatt noe høyere utdannelse? Har du tatt bachelor, eller har du tatt master? Eller har du tatt doktorgrad? Det heter ikke PhD, det heter doktorgrad. Og så kan vi snakke om å gå på skole, gå på kurs og gå på utdanning. Jeg går på norskkurs. Vi kan si, jeg tar norskkurs, eller jeg går på norskkurs. Begge er likestilte. Han går på barneskolen. Hva med sønnen din? Hvor gammel er han? Ja, han er 8 år. Han går på barneskolen. Eller, mange går på høyskole eller universitet i Norge. Ikke sant? Da er du en elev der. Mere. Å få opplæring i noe. Jeg får opplæring i bilkjøring. Ok, hvis du ikke kan da kjøre bil, så får du opplæring av en lærer. Dere får opplæring i norsk av meg for eksempel, eller andre lærere. Han får opplæring på jobb. Ikke i noe, men får opplæring på jobb. Det får man når man starter på en jobb, da får man først opplæring. De første 3 dagene heter opplæring, og da lærer du hva du trenger å vite på den jobben. Ikke sant? Og i Norge så er opplæring, det er betalt. Å tilegne seg kunnskap, den er litt sånn høyere nivå kanskje. Jeg har tilegnet meg masse kunnskap om det norske systemet. Og nå forstår alt bedre nå. Ja, og forstår alt bedre nå, jeg så ikke helt. Ja. Og da har du tilegnet deg, da har du liksom, du har studert, og så har du fått det integrert i kroppen. For eksempel, jeg har tilegnet meg kunnskap om hvordan jeg skal lage disse videoene. Nå vet jeg det, og nå gjør jeg det. Har du tilegnet deg noe kunnskap i det siste? Eller har du studert noe i det siste? Har du lært deg noe i det siste? Lærer du noe nå? For eksempel lærer norsk. Jeg lærer norsk. Har du undervist noe i det siste? Underviser du? Kanskje du er lærer? Jeg vet ikke. Har du tatt mange kurs i livet ditt? Førstehjelpskurs, norskkurs, jeg vet ikke. Kinesisk kurs, vinkurs, ja. Har du gått på skole? Hvilke skoler har du gått på? Eller hvilke skole går du på? Har du fått opplæring i mye forskjellig? Det har jeg, hele tiden. Har du tilegnet deg kunnskap? Så alt dette her handler da om å lære. Så du sier ikke at du studerer norsk så lenge du ikke går på universitet eller høyskole, ok? Du går på norskkurs, eller du tar norskkurs, eller du lærer norsk. Ok? Så jeg håper dette var litt grei forklaring, sånn at du forstår hva du skal bruke. Spesielt for eksempel når du snakker om norsk. Ok? Jeg lærer mye av dere, og dere lærer mye av meg. Og på den måten så blir vi alle bedre og bedre og bedre og bedre.
Takk for at du så på videoen min, og ha det godt!